Da skal vi se på rasjonale funksjoner. Det som er spesielt for rasjonale funksjoner er at vi har en brøk, og i nevneren der har vi variabelen på en eller annen måte. I dette tilfellet 2x minus 3, x er her. Vi ser vi har x også i telleren, men det må ikke være slik. Her for eksempel, en veldig enkel en, her har vi ikke noe variabel i telleren, men x da i nevneren. Og vi, som vanlig, kan vi altså gjerne bytte navn og ha t som variabel. Og her ser vi at vi har t i nevneren, så det er greit. Legg noe merke til at her har vi t i annen i telleren, og det er også helt greit. Vi kan godt ta forskjellige grader på disse her variablene som er i slike funksjoner som dette her. Se også bare på denne. Som vanlig kan vi også da ha med kvadrater opp, for eksempel som konstantledd inn i dette her, eller pi, eller hva som helst annet. Det går helt bra. Men alltid en variabel i telleren. Hvis vi tenker litt på dette navnet rasjonale, så stammer det litt fra det vi har lært tidligere når det gjelder tallmengden Q, som var altså de rasjonale tallene. Tall som kan skrives som brøk, hvor da teller og nevner er hele tall, altså rasjonale tall, og derav da rasjonale funksjoner. Vi har altså sett disse eksemplene, men her skal du se et eksempel på en som ikke er en rasjonal funksjon, selv om det er en brøk. Og årsaken er at det er ikke noe variabel i telleren, nei, unnskyld, i nevneren. Se nemlig på hva dette her er. Ok, hvis vi bare regner den videre, så ser vi at vi får her altså en konstant ganger x i annen pluss en konstant. Og dette her er et annengrads polynom, og ikke da en rasjonal funksjon. Vi kan her også se litt på sånne begreper og typiske oppgaver som gjelder for sånne funksjoner. Vi betrakter da denne rasjonale funksjonen, x pluss 1 delt på x minus 1. Og som vi kjenner fra tidligere, så ser vi på disse her punktene her. Når vi skal tegne grafen, bruker vi GeoGebra. Og da går vi over til GeoGebra og skriver den inn der. Vi bruker parenteser når vi skal skrive flere ledd oppe i en emner, altså x pluss 1, slik. Og så skriver vi deltegnet, og må ha parentes under også, hvis vi skal få dette riktig. X minus 1, husk altså på det. Når du skriver brøker slik, så må du ha parentes rundt hele telleren, og parentes rundt hele nevneren. Trykker enter, og der kommer grafen. Og denne grafen er litt annerledes enn det vi er vant til. Vi får nesten to forskjellige grafer i samme vindu. Og vi skal merke oss det at her på denne type funksjoner så dukker opp et nytt begrep. Og det er noe som heter for asymptoter. Så det ordet der kan du bare lære deg med en gang. Og la oss gå tilbake nå, så ser vi på hva en asymptote er. Nå skriver jeg inn asymptote. Sånn finner vi altså asymptoter på sånne funksjoner i GeoGebra. Velger den hvor det står asymptotefunksjon. Slik skriver vi navnet på funksjonen, som er f, og der kommer asymptotene. Disse to strekene er asymptotene til denne funksjonen her. Den som går den veien kaller vi for horisontal asymptote, altså en vannrett linje, som er loddrett her, kalles for vertikal asymptote. Lær deg de to navnene, horisontal asymptote og vertikal asymptote. Og denne horisontale asymptoten, i dette tilfellet, går altså den rett igjennom tallet 1. Og den linja der har en egen ligning, det er altså y lik 1. Mens denne her vertikale asymptoten går gjennom verdien 1 den også, men altså dette er x-verdien. Vi ser her, så er det x er lik 1. Så de to, det som står her, er altså ligningen til disse to asymptotene. Og det er det sånn vanlig at vi blir spurt etter. Så i dette tilfellet da, så er x lik 1 og y lik 1 asymptotene til denne funksjonen her. Så ser vi på definisjonsmengden. Og definisjonsmengden til denne her er alle tall, altså så å si hele R, men ikke tallet 1. Og hvorfor ikke det?
Jo, for hvis vi setter inn 1 her, så får vi 0 i nevner, og 0 i nevner skal vi aldri ha i brøker. Gjør vi det, så vil ikke det her ha noe mening. Derfor så kan ikke tallet 1 være med, men alt annet kan, ser vi, det kan vi putte inn her, og det går helt fint. Og det er det vi ser, denne asymptoten her markerer også det, akkurat for de verdiene som skulle ha vært der hvis vi hadde tatt inn 1. Altså det går ikke an å sette inn 1. Følgelig så setter vi en sånn strek ned der. Og når det gjelder verdimengden, så ser vi det at denne her funksjonen her, den går oppover, oppover, oppover her. Hvis vi går høyere opp, så vil vi se at den bare stiger og stiger og stiger. Her går den bare nedover og nedover og nedover og nedover. Og du ser han kommer da nærmere og nærmere denne asymptoten her. Men han kommer aldri inntil den. Det samme her. Man kan komme så nær denne asymptoten du vil, men du får den aldri til å komme så langt. Så denne funksjonen her, den kan bli så høy han vil. Og så lav han vil, for å si det sånn. Så, hvis vi får fram igjen. Vi kan gå altså i begge retninger. Men, hvis han går hitover, hvis vi kjører da verdien mot uendelig, så ser vi at han går nærmere og nærmere den horisontale asymptoten. Den kommer aldri inn til den, så den får aldri verdien 1. Derfor får denne også verdimengden da alle tall unntatt 1. Men dette her er helt avhengig av hva slags funksjon du har, så da må du bare se på det først før du bestemmer deg for å finne ut hvilken definisjonsmengde og hvilken verdimengde vi har på denne her. Så var det dette med nullpunkt. Og la oss da gå tilbake igjen og se på denne her. Og som vanlig kan vi skrive inn nullpunkt. Slik. Flytter den litt, så ser vi litt tidligere. Sånn. Men nå er det ikke noe polynom, så vi kan ikke bruke den. Og disse er det andre her, må du da velge litt på omhu, men jeg anbefaler å bruke den nederste så lenge denne virker, denne nullpunktintervall. Da skriver du f her. Men nå må du ta med en start- og sluttverdi. Og det du gjør da er bare passe på at den start- og sluttverdien er såpass stor at vi får med oss de nullpunktene vi har snakket om. Og akkurat i dette tilfellet så vi kan for eksempel velge så at vi starter på minus 10. Sånn. Og så kan vi slutte på pluss 10 for eksempel. Hvis vi gjør det og trykker enter, så ser vi at da kommer det nullpunktet derfra. Altså minus 1 og 0. Minus 1 er da x-verdien, og selvfølgelig blir 0 i verdien. Så i dette, på denne her så har vi altså nullpunktet minus 1, 0. Topp- og bunnpunkter. Hvis vi ser her, her er det ikke noe topp- eller bunnpunkt. Denne går oppover, oppover, oppover her. Så den vil aldri nå noe topp. Dette her kommer aldri ned på 1, som vi ikke har noen bunnpunkt borti her heller. Samuel her, han kommer ikke opp til 1, og den vil aldri stoppe nedover her. Så denne funksjonen har ingen topp- og bunnpunkter. Men nå snakker vi altså om denne. Vi skal se at dette vil variere litt på disse her rasjonale funksjonene, så dette må vi følge godt med på. Men akkurat denne kommer fram til dette resultatet. Når det gjelder nullpunkt, så kan vi også bli spurt om å finne det ved regning. Og det er da slik, f av x lik 0. Og da er det ganske greit å regne ut. For f av x var jo x pluss 1 delt på x minus 1. Og hvis den skal bli 0, så må telleren bli 0. Nevneren skal aldri bli 0. Så vi må bare passe på at vi får x-verdier som ikke gjør at det blir 0 her, men det blir ikke i dette tilfellet. Så vi tar bare bort nevneren, setter da telleren lik 0, og regner ut den enkelte ligningen der, så ser vi at x blir lik minus 1. Altså det samme som vi fikk i stad. Vi så der, ikke sant? Minus 1. Så til slutt nå, skal vi se på to eksempler til av slike rasjonale funksjoner. Den som heter x i annen pluss 2 delt på x pluss 1, og x pluss 2 delt på x i annen minus 2. Altså vi får annengradsledd her i teller, her i nevner. Så
Hvis vi kan ta for oss den der fx-en først her, da, så ser vi at her har vi den. Her er kjenner vi igjen funksjonsuttrykket, og her ser du hvordan grafen blir. Og den var litt annerledes enn det vi så i stad. Og legg nå merke til det, at denne her krysser ikke x-aksen. Så denne her har ingen nullpunkter. Hvis du tenker etter, så klarer du ikke å få x i annen pluss 2 til å bli lik 0 noen gang. For x i annen blir alltid positiv. Noe som er alltid positivt, som skal legges sammen med 2, det vil alltid være positivt. Så det vil ikke komme under 0. Så denne har ikke nullpunkter. Derimot så har den et bunnpunkt. Og da minner vi om det at det er bare å skrive ekstremalpunkt. Sånn. Og nå er det igjen ikke et polynom, så vi kan ikke ta den der ekstremalpunkt-polynom. Men vi har den der som det står i funksjon, start og slutt. Funksjonen heter altså f. Og start, der må vi, sånn som vi gjorde i stad nå, bare velge et lavt nok tall. La oss si minus 10 her og da. Og et høyt nok tall på slutt. Skriver vi 10 der. Så kom punktet fram der, ser du. Og vi legger også da merke til at det er et punkt til. Og det punktet, det finner vi her. Altså vi finner den andre grafen her nede. Ikke sant? Da skriver vi inn asymptote. Så der da. Se hva vi får. Sånn. Så kan du legge merke til. Her fikk vi en vertikal asymptote. Men nå dukker det opp en asymptote som er skrå. Og det var litt annerledes. Men det er ikke vanskeligere at vi bare ser her på den lista her. X er lik minus 1. Ja, det er den asymptoten. Mens y er lik x minus 1. Altså en rett linje, den rette linja her. Rette linje kan vi jo fra tidligere. Det er altså den asymptoten her. Så altså, disse her blir Her kan det dukke opp veldig mye rart, så vi må lære oss å bare sjekke ut alt sammen. Ok, så sjekker vi ut den der litt, se hvordan den er. Og her har vi den. Funksjonsuttrykket altså her. Og her kan vi se at her får vi noe tre grafer liksom inne i det samme. Og la oss sjekke litt her da. Vi kan skrive en nullpunkt på denne her, som vi gjorde. Og igjen tar vi, prøver oss på den der nederste. Tar funksjonen g. Og starter på minus 10, kanskje igjen. Minus 10. Og slutter på pluss 10. Sånn. Og her ser vi får frem nullpunktet vårt. Minus 2. Og kan prøve oss med ekstremalpunkt der også. Vi gjør det på den samme måten her. Skriver inn funksjonsnavnet g, startpunkt minus 10, og slutter på 10. Og her ser vi at det dukket opp to her også. Et der, et der. Så begge disse her to er altså da sånne ekstremalpunkt som heter. Altså det er et toppunkt, det der er et bunnpunkt. Ser her hva som skjer. Han er så vidt nede på bunnen der, men så begynner han å stige sakte, men sikkert oppover igjen. Vi kan igjen sjekke asymptoter her. Og se hva vi får da. Asymptote til g. Og da skjer noe. Jo, nå får vi tre asymptoter. For to vertikale. Ja. Og vi ser dem her sånn. En på minus 1,41 og en på pluss 1,41. Og så får vi en horisontal asymptote, for y er lik 0. Altså du ser det er grønt her, det er akkurat på x-aksen. Så disse her funksjonene her må vi altså sjekke grundig i alle retninger her. Kan det bli veldig mye morsomme, interessante svar på den. Så det var rasjonale funksjoner. Kjør på med oppgaver. Lykke til!